Bjølsen! Wow, se på det, da. Fint vær. Du, ta den her, du. Hæ, seriøst? Ja. Yo, og på både sentralt og fredelig, midt i storbyen Oslo, sier du. Sjukt, men sant. Alt dette og mer finner du på Bjølsen studentby. Det var fett, det, da. Ja, veldig bra. Bjølsen har moderne arkitektur og hyggelig utområde. Og bare en rask spasert runde finner du de hyggelige bydelene, Sagene og Torshov. Ja. Og ta tur nedover langs idylliske Akerselva, da vel? For det er ikke langt fra Grünerløkka, hvor alle de fete kidsa vakker. Det kommer du ikke til å angre på. Det var fett, det, da. Ja, ja. Men nå må vi se om vi finner noen hyggelige folk som bor her. Ja. Sykt, da. Wow. Det er fint her, altså. Og så stort. Ja, ja. Se utsikten, da. Shit. Å, herregud, så fin! Helt sjukt. Nei, det sitter noen der. Oi, skal vi spørre om vi kan snakke? Ja, halla. Hei! Her sitter du. Ja. Er det frokosten, eller? Ja, litt sen frokost. Litt sen frokost, ja. Wow! Kan vi sette oss ned litt? Ja, ja, vær så god. Ja. Vi var allerede i gang. Hva er det beste med Bjølsen? Det beste med å bo på Bjølsen er Voldsløkka, som er et fantastisk sånn, turområde og treningsområde, og vi kan spille fotball og volleyball. Så har vi Storo Storsenter rett ved, og vi har T-banen ikke så langt unna. To busser som går hele døgnet. Jeg er ikke så veldig glad i å bo i sentrum, da. Så Bjølsen er ganske perfekt, fordi da er jeg plassert midt imellom sentrum og skolen, da. Hvordan bor du? Jeg bor i en 17 kvadratmeters leilighet. Høres lite ut, men du får plass til mye. Her er vi 7 stykker som bor i lag, og vi har et felles kjøkken og en felles stue. Men dere, her var det jo utrolig fint. Kan dere fortelle oss litt om leiligheten? Det er en parleilighet. Og jeg er veldig fornøyd med den, egentlig. Veldig fin anlagt, og du har på en måte din egen stue. Du har sovealkove, hvor du på en måte deler det litt inn. Og så har du også eget kjøkken og eget bad, som gjør det veldig sånn attraktivt, og lett å bo her. Det er veldig fint. Det er ikke studentbare her, da, men vi har bare lenger ned her. Det som alt er nært, det som er veldig deilig. Altså, vi har hatt et par arrangementer, hvis jeg skal kalle det det her, med bursdagsfester og innflytningsfester. Det er jo vaskeriene, da. Og der møttes jo vi. Nei. Jo. Ja, take it away, Patrick. Er du en løv om natten som trenger ly? Kom deg til Bjølsen studentby.